Ok, da ønsker vi velkommen til det her åpne informasjonsmøtet om reguleringsplaner langs Farleia på Sunnmøre. Det dreier seg om en strekning mellom Herøy og Ulstein til Ålesund. Så jeg tenkte nå at jeg bare går kort gjennom hvordan vi tenkte programmet for gjennomføring av møtet, og så tar vi en kort presentasjon etter det da. Det er da Kystverket som regulerer, og så har jeg med meg Ole Bjørn Målnes her fra Kystverket som skal snakke litt, og så er det Multiconsult som er plankonsulenter, og det vil si at det er vi som hjelper Kystverket med reguleringen. Og mitt navn er Severin Gjerde. Så det som vi tenkte nå da, det er at vi vil holde den presentasjonen der vi går gjennom litt overordnet, og så går vi litt inn i detalj om det som vi vet allerede nå. Men det er nå en oppstart av planen, så alt er ikke klart selvfølgelig. Men vi tenker det sånn at dere da kan stille spørsmål i chatten i møtet. Og så da når presentasjonen vår er over da, og dere har stilt spørsmål underveis som dere lurer på, så tar vi en pause på et kvarter. Og så der vi kikker på spørsmålene, leser gjennom dem og ser på dem, og så sammenfatter og kanskje slår sammen spørsmål som er like, for eksempel. Og så hvis vi har fått mange spørsmål skal svares ut da, så tar vi en runde da. Møte etterpå, der vi tar opp spørsmålene som vi har fått inn, og så forsøker vi å svare på det. Det som jeg kan si aller først nå, før Olbjørn kommer inn og snakker om selve prosjektet, det er at det her er et møte som vi heller har holdt i oppstart av planarbeidet. Det vil si at det er ingen streker som er tegnet enda, og formålet med møtet da er nå å få snakke med alle som kan være interessert i prosjektet, og få innspill til ting som vi burde tenke på, og informasjon som vi burde fokusere på og prioritere. Og så er det at dere da som sitter der, egentlig, det er en åpen offentlig møte, da kan få informasjon om det som vi planlegger og gjennomfører. Så skal jeg gå gjennom litt senere i presentasjonen hva som skjer videre både i reguleringsprosessen og det som skal skje videre. Så da tenker jeg at vi slipper til Ole Bjørn i Kystverket. Ja. Nå skal jeg ta litt av orientering om arbeidet vårt. Kystverket de holder på med det de kaller strekningsvis gjennomgang da, av farleiene for å se på forhold som kan utbedres da, for å få lette framkommeligheter i leiene da, og fjerne hindringer som er der. Og utdypninger for større båter da, så de kan ferdes med større trygghet. Og dette har da Kystverket gått gjennom hele norske kysten, og her i Ålesund så har vi da hatt Møre og Romsdal og Trøndelags fylke som vi har gått da. Og det vi har nå gått videre med da er det strekninger fra Herøy og opp til Ålesund. Og der er da tiltak da som vil bli prioritert i Nasjonal transportplan etter hvert. Det punktet her med kryss da, som dere ser, det er de tiltaksplassene som jeg tenkte å utdype. Da. Og da er det en omlegging av hovedleia. Og for å rette opp den, da, den er litt svingete og krokete. Og da ønskemålet da, er å få en mer rettere strekning og lettere farta for de som bruker denne her leia. Men samtidig også, da, så blir det en liten omlegging av den overleden som er i dag da, men oss mener vel bedre framkommeligheter for de som skal bruke riksveien på sjøen.
Planene det ligger da i fire kommuner da. Der ser Herøy, Ulstein, Ålesund og Giske. I syd så har vi det som kalles Skinnebrokkleia. Det er rett utenpå Torvika og inn i der. Og der er hovedleia i dag, så går den inn til Torvik. Men, og Hurtigruten og han har også anløp der, men der er det tenkt at han skal rette opp den og sånn at det går mer rett nord i leia, ikke den svengen da. Så kommer vi litt lenger nord, utenpå Flø. Nå er det det som kalles Svedet. Og der er det et område som tenker å få å utdype ei, mer som en renne da, for å kunne gå litt sikrere der nå, litt djupere. Så kommer vi videre nord til Godøya, da har vi det som vi kaller djupe flue da. Og det er en ganske markert flue da, så jeg tenker å gå og utdype. Og så kommer vi litt nærmere Hesseøen da, for å si det sånn. Og ute på det som Atlanterhavsparken, der er en del grunner der også, så, og så da vil jeg også fjerne der, blant annet kalt Erknaflua, Nordtarn og Skarveflua. Det ligger da i Ålesund. Djupflua den ligger i Giske, Sved- og Kirkeflua det ligger i Ulstein, og Skinnebrokkleia den ligger her i Å Ulstein. Og så, skal sikre oss litt areal i forhold til den liksom, omleggingen av denne hovedleia, pluss at da skal der som syter på, så må vi ha plass å legge fra oss massene på. Derfor blir det også sett over areal til sjødeponi. Primært så ønsker vi at arealet som blir grøvere og skal brukes til landvinning på, til samfunnsnyttige formål. Da. Ikke bare dumpest, men det må alltid være et alternativ. For hvis ikke han har plass å legge det på land, så må han da legge det på sjøbåten. Ja, hvis du vil. Ja, jeg setter han sjøvren videre. Ja, så det er vi, det som konkret skal skje da nå er nå. Vi har forklart noe ganske godt. Det er noe, dere ser nå en sånn grammudringsbåt, så at det er noen av det her som bare skal mudres, og så er det noen av det her fluiden som må sprenges. Da. Og da er det selvfølgelig noe med det sprengningsarbeidet, og det følger noe kjente standarder. Og det er det planarbeidet som vi skal gjøre nå. Jeg skal legge til rette for å sjekke ut og finne ut av hvordan det skal foregå på en best mulig måte. Da. Så bare understreker det at selve arbeidet som metersjøs, det vil ikke starte nå. Da. Men jeg kan vise, hvis dere ser på den planen som dere ser her, så ser dere det som er den grove fremdriften som er planlagt. Da. Og da er det oppstart av planarbeid, og det er det som vi, en del av det vi gjør nå når vi snakker med dere, og dere setter annonsene i avisene. Og det er også tilgjengelig informasjon om den presentasjonen her, blant annet, og de brevene og de oppstartsmøtene som er holdt i kommunene, de, vil ligge, da, eller de ligger nå på kommunens hjemmeside og Kystverkets side, og også Multikonsults side. Så det er oppstart av planarbeid, og det foregår nå da, høsten 2021. Så er det da mye dialog som vi skal gjennomføre, og det blir nå vinteren da 2021, og der er nå det selvfølgelig viktige, kommunene er nå kjempeviktige, og statsforvaltene er viktige, andre ulike mynder som vi er, Fiskeridirektoratet for eksempel, og så kan det være andre, og det, der er nå det, det er nå en ting som vi er, jeg har lyst til å bli obs på i dag, da. Der er noen instanser eller folk som har lyst til å snakke spesielt om det her, som er lurt å snakke spesielt om. Samtidig med det arbeidet som vi gjør nå på planene, så vil vi utføre supplerende undersøkinger på innenfor ulike tema. Det skal jeg vise litt etterpå. Det er utført en god del undersøkinger allerede, men der er noen plasser som trenger å suppleres.
Så satser vi da nå på å få laget et planforslag som skal legges ut til offentlig høring. Og da er når det da igjen en mulighet til å komme og gi konkret innspill til planforslaget da. Vi har ikke noen planforslag nå, men det vil da legges ut av våren 2022, satser vi på. Det er ikke sikkert det blir da, det kan. Der er et par ting som i forhold til framdriften som ikke er i vår kontroll. Vi skal ha gode dialoger med kommuner og statsforvalter og sånn, men det er ofte sånn i plansaker at man ser at det kan dukke opp ting som trengs ekstra tid. Men hvis vi får til det, så vil vi da behandle og svare på innkommende merknader sommeren 2022. Og så satser vi da på et vedtak i kommunene, at planene blir vedtatt i hver sin kommune dere så inndeling av i stad, høsten 2022. Og etter det så må det de her tiltakene søkes om da, i Miljødirektoratet. Og det vil vel også være en intern saksbehandling i Kystverket for, i forhold til å legge om farleia. Så dere ser det mange steg som vi skal gjennom her, men det første er nå da å få godkjente planer. Og så er det da satser vi på en oppstart av arbeid i 2024 da, som er 3 år. Så tenker vi bare går gjennom da planområdet sånn som det ser ut, og de her grunnene som tenkes utdypes da. Så hvis vi starter med Erkenfluda, Nordtana, Skarvefluda da, så er vi, som Solbjørn sa, utenfor Tunes og Atlanterhavsparken. Og ligger inn til kommunegrensa for Ålesund. Og der er det da noen utdypingsområder. Og hvis vi går videre da, så kommer vi til Giske kommune. Der er litt større grunn, altså det er lite ei som ligger ved siden av der, så vidt vi ser på kartet der, som er aktuell da. Og så hvis vi går videre sørover nå da, så kommer vi til Ulstein kommune, og der har vi da Sverda utenfor Flørkysten, og så Kirkefluda, Ulstein, eller utenfor Roppe kanskje da. Og da tenker vi at den planen da tar begge de her områdene da. Og til sist da så har vi Skinnabrukleia, som er da en plan som kommer til å gå over 2 kommuner. Dere ser kommunegrenser som går på å splitte egentlig planen i 2. Og det som vi tenker å gjøre der, det er at vi egentlig lager identiske planforslag både for Ulstein og Herøy kommune, men at de får da hvert sitt plankart. Plankart er da det kartet som viser fargene og sånn, som dere sikkert er vant med, og så blir det 1 her da for Ulstein, og så blir det 1 her for Herøy da. Igjen så er de her områdene som vi ser på, som skal utdypes da, markert i rett. Så for å oppsummere da, så har vi 4 planer i 4 kommuner. Skinnabrukleia i Herøy Ulstein, Sverda og Kirkefluda i Ulstein kommune, Djupefluda i Giske kommune, det er den minste planen dere ser nå, planarealet der, og Erkenfluda, Nordtana og Skarvefluda i Ålesund kommune da. Det som er viktig omsyn i det planarbeidet her, det er mange ting egentlig, men hvis vi skal si kanskje hva vi tror er viktigast som dukker opp, da det kan komme andre ting, men det er naturmangfold, både marint og sjøfugl. Og da snakker vi både om fisker som beveger seg og tare som henger fast i bunnen, for eksempel, eller korall, eller ja. Så vi tenker det naturmangfold, det omfatter noe mye her i området. Og så er det fiskeri og annen næring. Mange av disse plassene som er også brukt til fiskeri, både av større og mindre fartøy.
Så ta hensyn til, til deg og deres næring vil være viktig i forhold til når der tiltakene kan gjennomføres og få til en prosess som gjør at det kan gå godt i lag. Og så er det geoteknikk og miljøgeologi. Da. Vi må passe på at det som skjer på havbunnen blir stabilt og rett. Så der er det undersøkelser for eksempel som vi skal gjøre nå. Det vil være en del behov for utgreiinger her knyttet til de ulike planene. Og der er det som vi vet sånn cirka nå, og så ser vi at det kan komme nye behov, eller noen behov kan dette bort. Men, og det er noe at bildet som endrer seg litt, men jeg tror den her tabellen viser nå egentlig at det er ganske mye som vi kommer til å sjekke ut i det her arbeidet og sammenstille som vil bli da både konsekvensrapporter og vanlige rapporter som vil følge planforslaget, og der man da kan gå inn og skjønne hvorfor ting blir som det blir da. Så snakket Olbjørn så vidt om sjødeponi og landdeponi. Det er noe sånn at når disse massene skal fjernes, så må de plasseres til en plass. Da. Og der er noe en prioritering der i Kystverket som er klar, at framdrift er veldig viktig. Og kostnad og både pris og utslipp av klimagasser vil være viktig, og også at de kan brukes til samfunnsnyttige formål. Så at det vil være en vurdering som gjøres i planarbeid langs med nå, men planarbeid vil nok ikke si om det skal bli sjødeponi eller landdeponi. Men vi ønsker å regulere muligheter for sjødeponi for at når vi kommer så langt i 2024 at tiltakene skal gjennomføres, da er vi helt sikre på at det er mulighet for det. Så det vil være veldig viktig å få gjennomført. Og da vil nå det beslutningen om sjødeponi og landdeponi, de vil komme fortløpende når man ser hva som er mest hensiktsmessig i forhold til der man driver. Så, men det her er de vurderingene som gjøres da, løpende. Så av det vi vet i dag, da, så ser bildet omtrent sånn ut. Ok, de her grunnene, det er noe, de turkise eksene, og så er det de sjødeponier som vi planlegger nå med turkise sirkler, og så er det de landdeponier som vi tror kan være mulige, som vi har fått beskjed om fins per i dag. Da. Og da er noe det viktig å si at i det planarbeidet her, så skal ikke vi regulere noen landdeponi. Men det vil være sånn at hvis landdeponi er ferdig regulert og klar til bruk når tiltakene skal settes i gang, så er de absolutt høyst aktuelle. Og så ser dere litt på avstandene her, da, som blir en viktig vurdering i hva man velger da, underveis. For både tid og penger og CO2-utslipp vil være avhengig av de avstandene som vi ser her. Da. Ja, så som sagt, vi legger nå ved presentasjonen her, og navnet vår også er nå tilgjengelig både i annonse og på nett nå. Så hvis det er noen som trenger mer informasjon eller ønsker å spørre om noe eller ønsker å opplyse om noe, så er det bare å ta kontakt.